Velkommen til... Så må jeg si, hei, velkommen til YouTube-en min for denne hjelka dille sangen om meg. Nå skal jeg vaske trynet mitt. Ikke til kjøstrikk, jeg bare stapper oppi her, sant? Og så må jeg vaske trynet da, så det ser ikke ut. Åh, det blir verre. Vet du hva? Jeg får filme det. Jeg tatt hva kvart det er. Jeg har ikke den. Oi, jeg fikk... Shit! No! Ja. Jeg døde. Ja, men takk for meg for at vi ses i neste video. Ha det!